Ja, etter en stor maraton med Bates Motel sesong 4 og sesong 5, uten å røve for mye, så er dette den siste sesongen. En fantastisk serie på alle vis, men spesielt for den som fan av originalfilmen fra 1960 til Alfred Hitchcock. Og hva passer vel da bedre enn nettopp å se Psycho? Og her har vi altså da Hitchcock The Ultimate Filmmaker Collection. Den faktisk fra 2013 og uåpnet 5 år etterpå. Så kan man tenke, ja, hvorfor har jeg ikke åpnet den før? Her jo en av klassikeren etter den andre, men jeg har faktisk en annen versjon da, hvor den samme samlingen i en svær bok. Den har jeg åpnet, og der har jeg sett de fleste av filmene på Blu-ray. Men akkurat den boksen har jeg ikke for hånden nå, men jeg har denne boksen for hånden, og det er jo litt morsomt å åpne den nå, for den har jo, som du ser, en sånn replik av filmcans, som selvfølgelig er mye større i virkeligheten da. Så, men vi startet altså på midten her og skal se Psycho, men tenk bare det var litt morsomt å prøve å åpne dette for en sånn mini-unboxing-video da på videomagasinet. Og her er vi jo da i videomagasinets hjemmekino og på gulvet foran OLED-skjermen og hele tatt. Vi må være litt forsiktige her da. Så er det sånn veldig fin klistermerke der, som jeg gjerne vil. Jeg litt sånn klistermerke-fetisj da, hvis det er fine klistermerker på CD-er, filmer og LP-er og sånn, så vil jeg gjerne ta vare på dem da. Og da er det ikke alltid så lett heller, men jeg klipper det gjerne ut senere, og så legger jeg det inn i boksen og bare river litt sånn lett av rundt da. Ok, vi har tatt av plassen 5 år etterpå. Og ja, det er jo bare griselekkert, det er ikke noe å si om det, altså her ser man jo hvordan det blir hvis du tar ut da, og du har selv en fin bakgrunn. Den andre boksen har fuglene som bakgrunn, og da ligger filmene i en slags bok, men her ser du også det er en bok som følger med da. Men nå skal vi prøve å åpne opp, og da må jeg vel kanskje ta av der ja, opp der. Og da setter vi den ned, og så vet jeg ikke helt hvordan det her blir da. Det blir altså at man åpner på den måten her, ja. Ok, yes, nå er jeg litt forsiktig her da. Ok, da blir det hele slik, ja. Og her er det da et fint hefte hvor det ligger en bok, en artikkel om Hitchcock. Så er det litt sånn storyboards fra diverse filmer. Brev faktisk. Replika av brev. Plakatene som postkort. Og The Film Daily 10 Best Pictures of 1954. Ja, og så kan du se her da, utrolig fin bakgrunnsbilde da, fra Vertigo. Kim Nowak der ja, som faller, og James Stewart på jakt etter den. Den er jo helt fantastisk Vertigo da, jeg mener, skal jeg velge en film fra Hitchcock, det er vanskelig, men det er kanskje den som jeg holder høyest av absolutt alle, men når det er sagt, her er det jo den ene perlen etter andre, North by Northwest. Det er jo James Bond-film, før James Bond-filmen, spør du meg. The Birds, helt fantastisk, Tippi Hedren. Og Marnie da, Tippi Hedren igjen, med Sean Connery som da var i ferd med å slå han. Hadde blitt suksess. Og Rear Window. Nei, det blir... Det er jo James Stewart igjen og Grace Kelly. Så her er det bare å kose seg. Men akkurat nå da, kveldens film er Vertigo. Se de lekkere tin can replikene her. Altså, det liksom, men det er altså en Blu-ray inni da. Så da er jeg bare glede seg til 4K-utgavene som ganske sikkert kommer dem også. Men inntil videre så får vi nøye oss med oppskalert Blu-ray. Takk for meg, Jon Berge fra Videomagasinet.